Eliteserien Fantasy er tilbake. Nye profiler og nye priser. Jeg hadde kjøpt meg nå, for den prisen her kommer til å stige til 17,5. Fy faen. Jeg er fornøyd, er du? Jeg liker det. Hvilken samboer, kompis eller kollega skal du la få unngjelde i år? Gjør de gode kjøpene, og sett ditt vinnerlag nå. Man får mye for pengene, da. Ja, jeg mener det er en god deal, altså.